ta et kast ut av dem der hvor de står, så jeg tar en til. Jeg tror det bare å gjøre sånn. Så la vi den synke. Der satt den, jeg har ikke merkt. Ja, ja, ja. Dette er tekstmessig lærebok, altså. Ja da. Den var feit og fin, altså. Enkelte ganger kan fjellfiske være så enkelt som dette, altså. Jeg kan bare si at nå kaster jeg ut, og nå får jeg fisk, og så får jeg. Den er noen gram, denne her, altså. Da er det... Good morning! Da var det tidlig morgen. Klokken er 7:30. Og jeg er på vei oppover. Det er noen 100 høydemeter som skal forseres. Men her er en bekk, så jeg har hatt en drikkepause. Og det er deilig å få fylt på litt. Fremdeles grått. Faktisk tåke lenger ned hvor bilen sto. Men nå begynner det å klarne opp. Og hvorfor jeg er av gårde såpass tidlig i dag, det er at jeg skal utnytte dagen. Fordi i dag er det meldt strålende sol. Og dem er det ikke så alt for mange av sånn utover i september, så da gjelder det bare å hive seg rundt og komme seg ut. Så planen da, det er å besøke et ganske stort vann som har litt mange, mye sånne kriker og kroker, og avfiske det. Se om det er mulig å få lurt opp... En septemberørret eller tre, det hadde vært kult. Nå er det jo ikke... Nå er det liksom bare det å få fisk og det å nyte siste rest av sommer på fjellet. Det begynner jo å bli høst, men sånne dager som det er varslet i dag, da, så er det jo rett og slett bare superdeilig å være ute. Da. Det er så friske farger, frisk luft. Alt er så... Ja, alt er så frisk da. Så det er veldig, veldig deilig å være ute på en tur da. Så i dag har jeg pakket skipstaska. Det var varslet en del regn fra morgenen. Så jeg pakket alt vanntett. Men det er ikke noe regn altså. Så jeg har vært heldig, i hvert fall foreløpig. Og det ser ikke ut som det skal komme noe helt. Så da har jeg det jeg trenger oppi denne. En 30 liter. Og så har jeg med... To stenger og hoven, pluss mat da. Så da skal jeg klare meg en dag til fjells. Så det skal bli ordentlig snadder å komme seg litt høyere opp, og bare vente på at sola skal trenge gjennom. For gjør den ikke det, da skal yr få med meg gjøre. Men nå, videre oppover.
Ja, en liten statusrapport etter... Ja, jeg har vel stått og kastet i 2 timer i hvert fall. Det har enda ikke klarnet opp, men nå ser jeg over der sånn at det begynner å blånes. At skydekket må gi slipp. Vinden begynner å ta seg opp ut på vannet, og det hjelper. Da kommer... Da driver disse skyene av gårde. Så jeg får håpe at det er litt sollys og litt varmere temperatur vil hjelpe da. For hittil har det vært dødt altså. Men sånn er det jo på fjellet. Det er litt sånn... Det var en liten periode i sted for en halvtime siden hvor det var litt blått. Og sola stakk igjennom. Men så skyet det til igjen da. Det er litt sånn typisk. Men nå, den veien, så er det helt blått altså. Så nå kommer det. Men det er... ja... Vi får håpe da. Det er dette med denne tålmodigheten og det å ha trua, det kommer du aldri utenom. Det er ikke sånn at det er bare å hale opp fisk i hvert fall. Må jobbe for hver eneste en. Men først må jeg få en. Før jeg kan begynne å tenke på nummer to. Men det er bare å fortsette. Jeg skal spise litt grann nå, og så er det bare å gå i gang med en ny økt. Nå fikk jeg på en. Bra, godt altså. Jeg tror jeg er ganske pen. Akkurat der hvor strømlinjene avtar litt. Feit og fin. Jeg ser han her. Ja, det er en flott ørret. Den er veldig fin. Oi, oi. Det var sprek. Så kult altså, ta den på lett ultralett. Den er veldig fin. Kom da. Ja! Ja da! Det var en flott ørret altså. Herlig. Deilig altså. Den var ordentlig fin også. Uff. Jeg filmet vel en 3-4 kast.
Og så slo jeg av kamera. Så var det et kast som jeg tok litt mer til venstre, og da sa det pang med en gang. Og den dro ut scenen, altså. Og det skjønner jeg jo, han hadde krefter til det. Den var ordentlig fin. Se på den der, altså. Det er en ordentlig flott ørret. Uff, deilig, altså. Det er moro. Moro. Det skal jo stå fisk ute i et sånt os som dette, og det gjorde det. Og jeg er sikker på at den ikke står alene der heller. Og da var det en bøgg 6 gram med kobberblad. Nå er det så sol, og den gir så fint gjenskinn, så den skal få lov til å sitte på litt til. Herlig! Ja, nydelig høyfjellsørret, altså. Den var i storform. Og det var ordentlig innsats. Det var 44 cm, 940 gram. Så det er ikke langt unna kiloen heller, altså. Det var litt synd at han ikke hadde fått spissa opp litt mer, men det var veldig nære. Men en knallfin ørret. Da prøver jeg en prey ørret, ja. Langt ut der hvor strømningene avtar, og det begynner å bli en marbakke. Da må jeg ha litt kastlengde. Kast litt mer rett ut, og bare satt den gitt. Jeg ser det skinner litt langt der ute. En veldig fin ørret det også. Herlig. Å ja, den er flott. Litt mindre, men fin ørret, altså. Herlig. Ja, den var en del mindre av den, altså. Det er kanskje en halv kilo. Noe sånt. Den er fin, da, men den er tjukk og god. Men det ble ikke den lengden. Men veldig moro. Sprek ørret. Ja, det gikk på enda en her, altså. Den er så moro. Han var etter flere ganger før han tok ordentlig. Ja, den er fin. Den er sånn mellom de to jeg har fått. Mellomstor. Jeg sier 662 med en gang. Ja, med hengemaga og mye krefter, så 620. Ser jo ikke ut, det ser ut som en 4 hektos fisk, vet du, men han er altså så feit. Skikkelig sånn god og rund i magen, i buken. Så den var en fin, og den tok jo da på en prey ørret, 12 gram.
skikkelig sånn innbydende inne hos oss. Nå hadde det vært moro å få på en kjæring. Vi må prøve det da. Da var han etter. Å ja, han snudde der sånn. Han var etter da. Han tok ikke. Får prøve et par kast til, så får vi se. Den gikk på. Å ja, den er fin. Evre. Han var etterpå forrige kast. Nå tok han. Han sitter og har tatt alle tre krokene inn i kjeften. Det var en fin fisk altså. Herlig. Ja, det var digg. Nå er det en stund siden forrige fisk. Og denne her, den var etter først en gang. Og så kastet jeg på nytt, og da tok den. Så det var moro, og det var en veldig fin ørret det der altså. Skal vi se på den. Det er ingen dårlig fisk. Den er kjempefin altså. Veldig, veldig fin. Og da er det en Prey Cobber. Cobber og rød. Nå begynner det å bli litt sånn ettermiddag, og da er det litt sånn varmt lys, og da er kobber og rød veldig fin altså, å prøve. Så det var veldig moro, herlig fisk. Ja, den var veldig fin den altså. Ordentlig feit og fin. Tatt på en Prey rød og kobber i kveldslys, sånn varmt kveldslys. Og først etter en gang, og så svømte den sakte ut igjen. Og så kastet jeg et nytt kast, eller to kast tror jeg det var, og da tok den. Så det var en fin ørret. Det var 42 cm, 790 gram, så det var nesten 8 hekto altså. Så det var en veldig fin fisk.
partier for å leite etter mat. Da føler han trygghet. Når det er litt bølger og 20, litt skjul. Jeg vil gjerne ha dem litt større enn det. Ikke på en ny en, på kassen vårt. Rett etterpå. Langt ute. Så da er det litt fisk. Fiskene som lever her oppe, de har det godt, virker det som. Det er et bredt matfat, virker det som. De blir altså så feite og fine, så denne også altså, er jo så feit. Den er ikke så veldig lang, men det er jo en veldig fin ørret da. Det hadde vel vært kanskje en halv kilo i hjemme i marka, men her er den 600 gram altså. Her er det. Da er det kobber og rød som får sitte enda. Prey. Så jeg prøver litt mer her. Jeg ser som det er litt fisk inne i vika her. Så er det ofte flere, så vi får jo prøve. Der satt den jaggen med der. Ja. Dette var godt. Den er så sprek, altså. Thank you.
Ja, det er fisk ute i vika der. Herlig altså. Den var morsom å få. Den var sprek. Se på den. Det er en veldig fin ørret altså. Herlig altså. Åh, klur. Det er godt. Ikke voksen, men god og feit ørret. Som har det bra her. Og nå ser det ut som det er litt bitt nå på kvelden. Det er moro altså, så det er bare å fortsette. Nei, jeg får ta et kast ut der hvor de står. Så jeg tar en del. Jeg tror det er bare å gjøre sånn. Så la vi synke. I lærebok, altså. Ja, ja. Det er bra. Bare drar ned mot bunnen. Ja, enkelte ganger kan fjellfiske være så enkelt som dette altså. Jeg kan bare si at nå kaster jeg ut, og nå får jeg fisk, og så får jeg. Det er, når det er sånne bitperioder altså, da er det så enkelt, og fjellfiske kan ikke være mer morsomt. Men det var jo aldri lenge da, men nå er det en fin periode her på, i kveldslyset. Og denne her var, nå begynner det å bli ordentlig øret altså, den er skikkelig fin. Den tror jeg nesten vi får veie. Den er noen gram denne her altså. Og da er det kobber og rød som får lov til å gjøre jobben nå. Det er flott lys, kveldslys nå. Ja, det der er en fin samling. Det er tripp, trapp, tresko. Og det er altså så fin fisk. Det er den nederste jeg fikk sist nå da. Og den altså. 44 centimeter, akkurat en kilo. 1000 gram blank, altså. Oi, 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 oi. Ja, det var veldig moro. Så er det den overfor. Den er 800. Og så er det den øverste 630. Så det er jo en fantastisk fin samling. Og så fikk jeg jo en til som jeg som mistet når jeg tok den opp, da. Den, ja, jeg anslo til 350, men var nok borti 400 den nå. Så det er utrolig fin fisk, altså. Også, altså. Så er det rogn. Så også i dette vassdraget så var det fisk som ikke fikk gitt i fjor.
gammel rong. Men fisken er jo i fremragende form for det da. Det er jo knall rødt kjøtt og... Men det var det der altså. Det ser ut som det er litt sånn gjengs over hele fjellet nå. Nei, man kan ikke klage på den kvaliteten der. Det er fin fisk altså. Ja, da går en lang dag mot slutten. Det er ikke mange minuttene før sola dupper bak Åskammen. Og da går det ganske fort, det blir mørkt altså. Så jeg rekker vel akkurat ned til bilen, tenker jeg. Jeg har hodelykt da, men jeg skal klare det. Men det ble en veldig fin dag altså. Og særlig ut på ettermiddagen. Nå i dag var det faktisk litt kveldsbitt. Det... Det er en stund siden jeg opplevde faktisk. Det tok jo lang tid før den første satt i dag, altså. Jeg hadde mange kast før jeg kom til det innoset. Og da fikk jeg jo fisk. Og så gikk det mange timer igjen før jeg fikk en til vel. Og så kom jeg opp hit, hvor jeg er nå. Og inn i denne vika her, og der var det mye fin fisk, altså. Så... Da høgde det på den ene etter den andre. Da er det så moro altså. Når det er så enkelt at du kan bare si at nå tar jeg den, og så høgger den på. Det er veldig kult. Og i dag, så i hvert fall nå på kvelden da, så har det jo vært denne preyen i kobber og rød med en svart prikk. Så den som jeg har nevnt tidligere også, den er veldig fin i litt sånn varmt kveldslys. Så bør kobber og rød prøves. Så det har vært veldig bra. Så det har vært en veldig fin dagstur. Til å være en kort tur så er det jo fantastisk fint. Jeg har fått altså 3, 6, 7. Og så var det en som jeg bare dutta ut igjen. 8 fisker da. Blir det vel. Kanskje det er enda flere også, som jeg har glemt, men det husker jeg ikke. Ja, nei, det har vært fantastisk bra altså. Og nå er vi jo i september, og da... Er det siste sjans, og når du får sånne dager som dette, så er det veldig, veldig fint altså. Det er litt vind, men ikke verre enn at det går fint an å fiske. Det er ikke noe vak, men det er bare å avfiske alle steder du mener at du kan stå og fiske nå. Men til neste gang da, så besøk oss på Facebook, og ikke minst abonner på YouTube-kanalen vår. Og som dere ser, fiskesesongen er langt fra over, så det er bare å ta seg en tur inn på fishking.no og se om det er noe utstyr du kan trenge utover høsten. Og ikke minst, nå er det jo snart vinter, og det går an å skrive ønskeliste til neste sommer også, så det går an å titte litt. Så da er det bare å gjøre det, og så skal jeg prøve å komme meg hjem, og så får vi se hvor jeg dukker opp neste gang. Men inntil da så får dere ha det riktig så fint. Ha det!